Men nå er jeg uansett så sint at det kan gå til når jeg får en spontanabort, men da har vi i hvert fall ikke det problemet da. Ja, okay, men altså, man lærer noe nytt hver dag. Men kan du ikke bare stoppe med å pakke? Hvor mange dage pakker du overhovedet for? Så mange dager som du tar for deg å bli voksen. Fucking god. Okay. Ja, fint, altså. Jeg har det sgu da heller ikke særlig nemt valg det her. Altså, jeg har det halve liv bag mig, og det halve liv foran mig. Du har ikke halve livet bak dig, vet du. Du er bare 20 år. Men James Dean døde da han var 24. Ja, men uansett hvor selvcentrert du er, så er du ikke James Dean. Okay, må de mest ikke bare bære den for dig? Åh ja, nå vil du bare, men ellers så bare behandler du mig som en kamel eller et jævla pakkesel, hæ? Vet du hva, Simon? Du er ikke voksen nok. Du er et lite barn, og du er ikke i stand til å bli pappa, og det kommer du aldri til å bli. Ida, stopp. Ida er lige gået ud af lejligheden. Hun sagde noget, jeg ikke var voksen nok. Det er jo ked af dig. Hvad skal I os væk? Ida, du godt kan. Hvad sagde I? If you love the midnight train to Georgia, you don't only sing it once. Ja, men det er jo akkurat det som er problemet, ikke sant? Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Altså, han er jo helt ute og kjører. Han behandler meg som en dritt. Og i går når jeg fortalte henne, så klikket han fullstendig. Du var det aller viktigste for meg. Jeg trodde at det var deg og meg, og at vi hadde en fremtid. Da prøver du å ta livet av det. Ja, du ved ikke alt om det, ok? Så bare stopp. Men jeg så ikke engang udvei. Jeg ville bare drikke meg skide full. Og så skete der det, der skete, mens jeg var full, og så var det hele bare ude af kontrol. Jamen, jeg gider ikke have den her på. Hvorfor ikke? Jeg ligner en på fucking 12, Martin. Hvor er det der? Vi ringer til Glenn. Nej, du ringer fandme ikke til Glenn. Kønt, det ville være perfekt. Så på hvilken måte er den homoseksuelle broren perfekt for det her? Han kan hjelpe Simon. Jeg synes, han virkelig dårlig. Nei, du! Knull er knull. Sa du det, eller sa du ikke det? Jeg tror ikke, det var det han mente, Martin. Det er jo alltid en jente som man aldri fikk. Altså en som kom seg unna, liksom. Vi gutta har det problemet, og så har seriemordere problemet. Kom, det her bare er positivt. Positivt? Nu kommer det hele tiden bare gå i helvede til, både socialt og økonomisk. Hvordan fanden er det positivt? Jeg trodde at du brugte kondom. Nej. Hvorfor gjorde du ikke det? Fordi det sagde du til mig, jeg ikke skulle. Giv dig alt, hvad du trænger til og har brug for, og du betyder alt for dig. Martin, kan du be Jon for å slutte å sende meg meldinger? Etter at du sa at jeg var homofil, så har du faen meg holdt på noen stopp. Jeg har ikke sagt han at du er homofil. Du sa at jeg var et desperat homsegutt på jakt etter intimitet. Det sa jeg i hvert fall ikke. Så hvorfor skriver han det her da? Knock, knock, who's there? It's my penis standing outside your back door. Nei, for faen. Jeg bare svarer. I'm not home. The back door is closed. And I swallowed the key.